Hæ? Du som ikke har hoppa? Nei, men det fordi jeg måtte fokusere. Nå skal Marie styrte I døden. Koselig å kjenne deg. Ser passe konsentrert ut. Høyt henger de, og sure de. Ja da. Og det var vanskelig å få tak I den der kaveren der, altså. Sleit skikkelig lenge. Vi fikk det, ja. Yeah.